lenge tid har vi gjenger rundt og lengter etter tida som vi aller helst vi har. Og mens reven er frotsa føre kamera med åta, så har vi arbeid opp til fridaga i jakta. Nå skal svars igjen på og blaseren på høre. Ja, vi er klare, og hundene er ikke lenger i ban. For opp i lia gjenger revelosen, det er bratt som faen før vi kommer til post. Men vi er slit av gjengen i den vie åsen. Og vi trives best under bratte kleive, svette og fæle, men vi er det godt når hundene er slept og reven blir plukka opp. Da er det revelo. Lange biler for hunden finner lukte, og reven murer opp mot die opp i ure. Der den ene feran inn og den andre feran utsatt, og vi er klare med børser som er pussa og lagt. For opp i lia gjenger revelosen, det er bratt som faen før vi kommer til posten. Vi er slit av gjengen i den vie åsen. Best under bratte kleive, svette og fæle, men vi er det godt når hundene er slept og reven blir plukka opp. Da er det revelos. Nå ble det jo tatt. Nå ble det jo lia. Faen, han smakt forbi her. Og det er jo ups. Ja, jeg ser på peiler, han ser faktisk ut som han dreng på revuret. Ja, det jommer gjennom heie, det er bygd av stedeste sang. Losen kjemen er og her er gode ting på gang. Og om det gjenger som vi venter sommersikring av er av, for fyreven tråkket så blir han lurt i dag. Opp i lia gjenger revelosen, det er bratt som faen før vi kommer til post. Ja, opp i lia gjenger revelosen, det er bratt som faen. Det er bratt som faen, for opp i lia gjenger revelosen, det er bratt som faen før vi kommer til post. Men vi er slit av gjengen i den vie åsen. Og vi trives best under bratte kleive, svette og fæle, men vi er det godt når hundene er slept og reven blir plukka opp. Da er det reven. Den var svær. Ja, minst 10 kilo. Ferdig slakta.